Og der vi avsluttet forrige uke, starter vi neste ukes vlogg på sykkeltur, på den samme sykkelturen som forrige uke. Det regner, det dårlig, og jeg har fortsatt 9 dager igjen å være her. Så vi har satt i gang samlingen nå, og vi har nærmest startet høydesamlingen også. Så la oss spole litt tilbake i tid, og se at vi kommer hit, og at vi ja, rett og slett setter i gang høydesamlingen, for det er 14 dager med trening, spising, soving, så da setter vi i gang med høyde. Hvor høyt så har vi sprang? 2002. Ja, det var jækla fint da. Så springer vi på 2000, ja, hvis i hvert fall 2001 da. Og startet på 1750. Hvor er jeg? På vei tilbake sprunget jeg 1 time og 17 minutter. Og jeg må si det er jo jækla fint her da. Ja, faktisk. Her rekker jeg. Det var min første gang i høyden, og jeg vet ikke hvordan jeg vinner jo, men her var den i hvert fall jækla fint. Det her er terningkast 6, så langt. Ja, det her finner jeg vinner jo. Ja. Ok. Eneste minus er at nå havner vi litt baki. Og jeg havner baki med dyrhøgg, og det er ikke alltid like artig, for han springer jo så jevnt. Eneste som kan redde meg at bak her, så er Ivers. Og han er drittrøgg. Og han var på do. Så. Åh, klasse. Nei, terningkast 6. Tidars lideskole. Er vi Tidars eller er vi på skole? Er det du som har tatt deg med, Erik? Jeg tar med den, Erik. Bare gi meg et backstab, skal jeg vise. Det er ingen som har klart å tempe meg noen gang. Ingen som har klart å tempe deg? Nei, du har tempet tingst. Du har ikke hørt meg. En utemt tingst. God morgen. Da er klokka 06.30. Og ja, jeg skal starte dagen. Starte med å ta hvilepuls i høyden. Aiki. Så, ved siden av nattbordet mitt her. Og så ligger pulsbeltet. Jeg skal ta på meg det. Og så skal jeg ta hvilepulsen. Så når jeg tar hvilepuls, så starter klokka. Og så er jeg puls på morgenen koblet til. Når jeg har vært på do tidsa, så er jeg 6-9 puls. Så da skal jeg holde kroppsdel på hva gjelder pulsen min. Og så skal vi gå rett og spise frokost. Så i dag, folk var med på en hel dag, så da tror jeg vi bare setter i gang. Så 35 i hvilepuls. Det er bra. Det må jeg si meg fornøyd med. Det er faktisk det laveste av vårt på alle dagene vi starter. Ta med seg brødet ditt, og kom seg på frokost. Fortsatt stopper du, det var kaldt. Og mye med meg for at jeg sa ja til å starte tidlig på testløpet. Hengt klemmen på tørk, eller ikke på tørk, men på kallet jeg oppvarming, men jeg har ikke jokket blitt så varm. Tenkte jeg skulle få ham litt varm, det er jo så kaldt her nå. 3 grader, ass, når vi stod med oss. Så det, nå skal jeg skifte, og så tror jeg vi setter i gang med testløp, så da får vi skjønne å bli på testløpet, og så ses vi etterpå. I mål. NRK er bakgrunnen her. Og hva skal vi si? Her kommer HC. Durer han på sin første runde. Gås jevnt, ja. Så så sikkert tungt ut på video, vil jeg tro. Han gikk fort. Han som står der. Da har vi fått spist litt. Og som dere sikkert ser, så ligger jeg her nå. Og bare slapp av. Og klokka er nå 11. 11:30 faktisk. Og hvis dere lurer, så skal jeg faktisk ligge her nå helt til klokka er 4-5. Så sånn her går dagene mine. Sånn her ligger jeg. Jeg skal sove en time. Og så skal jeg bare se serie og slappe av. Så
Det er ikke så interessant, men jeg har lov til at dere skal få se det. Så startet jeg å se litt på YouTube, på Fortnite, og så skal jeg begynne på den serien min som heter med, The Blacklist. Så, ja, da vet dere det. Lunsjen er ferdig spist, og jeg skal ligge her. Så da er ikke så mye mer å se, så skal dere få se når jeg skal ut og trene igjen etterpå. Så, da tror jeg jeg sier godnatt, for fy søren så sliten jeg. Da har jeg fått skiftet litt, og er nå på vei til å gå bort til styrkerommet. Resten skal ut og springe. Jeg må sette meg på sykkelen. Det er noe sånn det med tåa mi her da. Så, fin dag, men dere ser nå, det er ikke så mye annet enn trening, spisning og soving som foregår. Så, bra dere får et helt innblikk i hvordan det er. Så, skulle ønske jeg kunne sprunget her da. For det må jeg faktisk si, for det er jækla fint å springe her også. Men, sånn er jeg. Man kan ikke gå rundt og bruke energi på det. Da får man heller bare være glad for at man faktisk får trent i hele tatt. Så det er det jeg er. Og så setter jeg meg på sykkelen nå, og så snakkes vi etter litt etter hvert, når jeg er ferdig. Jeg har nok syklet til meg i versen her. Litt usikker. Jeg burde faktisk sette meg opp inn her og spørre Ivers om han skal være med på økt. Kan jeg ta med å gjøre det? Vi får se, men her skal jeg i hvert fall sitte og sykle, så da begynner vi. Da begynner vi. Og sånn her skal jeg sitte i en time og... Ja. 20 minutter, tenker jeg. Se litt hvor lenge det blir. Men uten internett, uten dekning. Så me, myself and I, og så kommer jeg Ivers etter hvert oppe. Her er middagen. Taco i dag. Vart litt rotats, men... Det var jævlig godt. Det var pip-pip, så det var litt mat også. Så, det her smakte delen også etter sykkelbrunnen. Så, her er dagens delikate middag. Mye frukt og grønnsaker, eller grønnsaker her også. Det er bra. Det er riktig energi. Nå har jeg vært på møte. Det fikk jeg ikke, jeg kunne ikke film, for at vi var veldig godt gjennom liksom morgendagen og hva vi skal gjøre, så... Ja. Nå skal jeg egentlig bare finne senga, så ja, jeg har glemt å ha det opp i Hufs i dag, hvis jeg har lurt. Men, og for dem som fortsatt er interessert, så har ikke vi så mange bukser igjen nå, så det er bare å gå inn på, vi kan legge en link under, så får dere gå inn og kjøpe dem som har gått tom, og dem som ikke har kjøpt inn, ja, bør få tak i den før det går tomt. Så, nei, nå skal jeg bare puste hjernen, og så skal jeg legge meg. Så jeg tror og håper at dere fikk litt ut av det. Dere vil i hvert fall se hvordan en vanlig treningsdag og en vanlig dag her i høyden ser ut. Så, jeg har egentlig ikke mye mer å si. Jeg er sliten i dag. Og, ja, hva skal man si? Jeg har tatt det godt. Jeg har spurta og blitt så sliten at det... Jeg vet ikke hva som skal... Jeg kan ikke snakke engang, så dårlig jeg. Så jeg tror bare vi avslutter dagen her, og så hopper vi til noe annet spennende. Nå har jeg prøvd å filme litt sånn her og der, og håper det blir bra. Men ja, det er i hvert fall en helt normal dag her i høyden, så da sier jeg bare god natt. Nå skal jeg på senga, og så skal jeg legge meg. Så det skal bli deilig. Den senga her skal bli magisk å legge seg inn. Så. God natt. Her er en søt liten kompis også. Du lukker noen kjøren. Og nå skal vi ut og se på Nossum og gjengen gå testløp. De skal gå 15 kilometer, akkurat sånn som vi gikk her om dagen.
Så det blir spennende nå. Vi skal bare gå rolig, ta livet med ro. Så jeg skal ha en time rolig klassisk, mens vi skal kikke på dem. Så jeg tror det blir artig, så nå går vi opp til stadion, og så ser vi om det er noe fart hjem. Det er bra, Nås. Det er jo kjempe, da. Få på en liten laksat her nå. Liten laksat nå. Thomas hadde 16-1, en leder. 16-1 i laksat? Ja, trykker jeg her. På Gunnar hadde 15-1. Issa hadde 12-7, og Rea hadde 9-6. Det er type høygås, det her. Det er type. Jeg ble ikke stiv, Nås. Jeg ble stiv, men jeg var bare kverdes. Ja. 13-5, ja. Ja, ja. Hjertet. Ja, jeg trygg. Det er bra jobba, Nås. Det er nydelig. Vi sitter her og tøyer. Vi har spilt litt på badminton nå i vers. Men nå ble vi kastet av, til fordel for noen som faktisk kan det, tror jeg. Hvor faen skal jeg inn? Ja, her han her kan jeg. Men det var jævlig jævnt vi spilte i dag, da. Ja, det var jævnt, ja. I dag var faktisk jækla artig, jo. Jævlig artig, og du vann jo, altså. Det var litt artig, da. Da var det enda litt artig. Men du slo meg på testløpet med et sekund eller seks tideler, så da er vi 1-1. 1-1 i dag. God dag. Begge har kjent litt på suksess og litt på tap. Ja, det er bra det. Det er sånn det skal være. Det er bra det. Ja, det er en ny dag, nye muligheter. Og det er badminton i dag også. Ja, ikke så dårlig i går. I dag som i går. Det har vi. Om jeg har. Antibak? Nei, du spiser ikke med fingrene. Jo. Skikk søpe med fingrene. Nå skal vi hjem. Skjøy bra på øret, ja. Nå skal vi hjem. Så... Det er røy, skal vi til Oslo. Men vi skal, så vi flyr til Trondheim. Eller Oslo først, og så Trondheim. Så ses vi når vi kommer hjem i Trondheim, tror jeg. Da har vi kommet hjem. Som dere ser, her er det skrevet. Klokka er 10:30 nå på tirsdag. Og vloggen her skal ut på onsdag. Så... Jeg har satt og ført over noen klipp som er tatt på telefon, levert GoPro-kamera, lagt en plan for hvordan vloggen skal se ut for ja, som kommer nå. Så jeg tror bare vi gjør det enkelt. Vi avslutter uka her. Høydesamlingen har vært fantastisk bra. Jeg har fått trent godt. Føler at kroppen responderer på høyde. Så for dem som er veldig interessert, så kan jeg si at det har vært et fint opphold, og at så langt er jeg positiv til, og så får vi se neste uke om hvordan kroppen kjennes ut. Det kan jo at jeg er så sliten at jeg aldri blir høyde igjen, men hvem vet, vi får se. Men testløpene har gått bra, har fått tatt i masse, så vi avslutter. Takk for nå, høyden, Fontremø, levert til topp. Så ses vi neste uke. Ikke peiling på hva som skjer, jeg tror det blir mye Playstation-spilling og mye avslapping, men tida får vise. Så nå ses vi i neste uke.